var med i fjor helga og var nummer 39 i denne bakken. Så spriker han kraftig med skien og faller ned alt for langt dessverre opp i bakken. Og jeg tror ikke at Brennerud får noen finaleplass i dette rennet dessverre. 99 meter. Tilfredsstillende, men vi vet at Myrbakken kan så mye mer. Lengden 103 meter. Og stilkarakterer 17,5, 17,5, 17,5, 17 og 17,5. 12. plass med 90,9 poeng. Da kan det bli store problemer for Myrbakken å komme i finalomgangen. Stein Henrik Tuff, han debutant i hoppuka, hadde 96,5 meter i sitt prøvemål. Da det rundt 104 meter på Tuff. Du får den korrigerte lengden. 105 ble det, 2 meter lengre enn Myrbakken. 17,5, 16,5, 17,5, 17,5 og 17,5. Går inn på 12. plass med 94,5 poeng. Bredesen. 101,5 meter i prøveomgangen. Andre mann her i fjor, da han til slutt vant hoppuka. Har altså problemer i tilløpet med denne skaden han fikk i september. Har ligget i strekk i morgentimen i dag. Ja, det relativt sett bedre enn det han har gjort på trening. Han hoppet jo bedre og bedre i de tre hoppene han gjorde i går. 108,5 meter, det burde vel holde til finalomgang, Arne? Ja, det holder. 19, 18,5, 18, 19 og 18,5. 8. plass med 104,3 poeng. Vi hørte det var tilløp til piping her. Det skal vel være en hevn for Weissflog på Lillehammer. Det var bra dette av Espen Bredesen, som altså har minimalt med trening på snø foran denne sesongen. Han har en 8. og en 31. plass i de to første rennene, Espen, og i finaleomgangen i dag. Siste seieren, husker nok, han hadde var i Innsbruck i 1991. Han har jo 7 verdenscupseiere, Nicolas. Bredesen nå på en 10. plass. Ja. Igjen et godt finsk hopp. Nimin ligger på 2. plass altså. Etter et hopp på 113 meter, og Nicolas får 114,5. Korrekt her fra videomålingen som dere ser. Og inn på 2. plass med Nicolas med 114,6 poeng. Bare et tidel bak Sigmund. Og vi venter på Jens Weissflog, som kan vinne her. Og gjør han det, så blir han den første som vinner i denne bakken. 3 ganger. 30 år Jens blitt etter hvert da. Han deltar i hoppuka for 14. gang. Har 29 verdenscupseiere. Riktig nok 17 seire fram til Nykänen. 118 meter i prøveomgangen tidligere i dag. 115 meter hadde han i går da han kvalifiserte seg. Enormt jubelbrus møter Weissflog, som går over det kritiske punkt, og dette vel det lengste hoppet. Og da tror jeg det også ledelse til nå for Jens Weissflog. Han får allerede 20 av den østerrikske dommer som hele tiden har vært høyt. Og 118 meter foran. Og da det klar ledelse med 123,4 poeng. Østerrikeren Vogelbauer gir altså 20. Så det 19, 19, 19,5 og 19,5. Identisk med den i prøveomgangen på Jens Weissflog, som begynte relativt svagt i verdenscupen i år med 9. og 14. plass i Planica, men tar ledelsen her. Og
akkurat nå tyder jo på at det kan bli Finland, og det kan bli Tysklands dag. Da har vi ikke glemt nordmenn, japaner Monaki og østerrikeren Goldberger som er igjen. Rekkefølgen altså, Weisslog, Sigmund, Nikola, Niemann, Thomas, Schwarzenberger, Jekle, så to franskmenn, så Troms og Hølvars, og så Espen Bredesen på 12. Og så står inn i den. Satt i sin fine flyttestilling, og det langt. Og det blir helt sikkert bedre enn den 18-plassen han oppnådde i fjor. På Soininen. 18 og 19 er kommet opp på stilkarakter. 115,5 meter. Det er 2,5 meter bak Jens Weisslog. Og 18, sa du, han får også 18 av dommer C. Han får 19, han får 17,5, og han får 19. Og går inn på annen plass med 115,9 poeng. 7,5 poeng da bak Jens Weisslog, og da skal vi ha Lasse Ottesen. Lasse som ligger på femteplass i verdenscupen, som var nummer tre i Planica, som har vært veldig jevn her, var litt uheldig i prøveomgangen med vind, 112 meter da. Og en fin flytestilling på Lasse, men det blir for kort. Det blir dessverre for kort. Har antydning til pipekonsert også på Lasse Ottesen her. 17,5 i stil. Men bare 106,5 meter. Det er det dårligste hopp han har gjort her nede. Han har vært stabil. 22. plass med 96,2 poeng. Start nummer 49 er japaneren Funaki, som vant dette rennet i Planica. Som ikke var blant de beste japanerne i fjor, som kom i år fordi Kasai ble skadet. Veldig aggressiv pågående som japaner er, men det er ikke langt nok til å true de beste. Og 19-åringen fra Sapporos lengde, hva blir den? Den blir 109. Og 19, 18,5, 18,5 og 18,5 i stilkarakterer. Går inn på 13. plass med 105,2 poeng. Det er bare 0,9 poeng bedre enn Espen Bredesen det. Og vi er i ferd med å avslutte denne første omgangen da. Og på toppen leden i verdenscup, Andreas Goldberger fra Østerrike. 111,5 meter i prøveomgangen, 116 meter i går under kvalifiseringen. Ja, et fremragende hopp er det. Litt passivt mot slutten. Ikke den helt vakre telemarkavslutningen, og jeg tror ikke lengden er så bra som Jens Weisslog på 118 meter. 113, 5 meter bak Weisslog. Da er han jo allerede der, slått med 9 meter poeng. Og gikk inn på 7. plass med 112,4. Og landsmannen, den østerriske dommer, gir 19,5, og så har vi 19, 18, 18,5 og 18,5 for annenmannen fra 93 og tredjemannen fra 94 i denne bakken. Ja, da har vi følgende rekkefølge da etter første omgang. Jens Weisslog altså klart i teten da med 118 meter og 123,4 poeng. Jani Soininen, Finland på annen plass, 115,9 poeng. Gert Sigmund, Tyskland på tredje, 114,7. Så har Ari-Pekka Nikola på fjerde, Finland, 114,6, bare ti del bak. På femte, Toni Nieminen, Finland, 112,9. På sjette, Dieter Thoma, Tyskland, 112,5. Så første ikke tysk eller tysk finne, det er Andreas Goldberger på sjuende da, med 112,4, bare ti deler bak Thoma. Så en ny østerriker på åttende, Schwarzenberger, her kommer dette som vi nettopp har sagt, 109,5 poeng. Vi kan kose oss med dette til vi kommer på neste side. Hvor det bare er finner og tyskere blant de seks beste. Dette har jo aldri vært noen stor bakke for nordmennene, men 16. plassen til Espen, det må vi si er skuffende etter det som skjedde i fjor og de forhåpningene vi hadde etter Planica med hoppingen til Lasse Ottesen. Goldberger, Schwarzenberger, Ahon, Jekle, så to franskmenn, Jean Prost og Desim.
foran sveitseren Troms, Funaki Japan, litt skuffende på en 14. plass, så Hølvart og så Bredesen. Så har vi Scherer da på 20. plass sammen med Vidhøsel, og vi må ned på neste side for å finne Lasse Ottesen vel. På en 26. plass, ja. Så har vi Tuff på en 30. plass, så vi. Og så har vi Myrbakken på en 35. plass og den siste finaleomgangsplassen. Heldig for en gang skyld med akkurat tiddelen her. Ja, ja, det var jo bra ned. Det var 1,1 poeng ned til 36. mann. Og vi gjør oss klar for den første hopper i finaleomgangen. Bjørn Myrbakken, som var beste nordmann her for 2 år siden. Da var han nummer 15 i åpningsrennet i Schattenbergbakken i Oberstdorf. De hoppet 103 meter da i første omgang med 90,9 poeng. Det kritiske punktet er altså 115 meter. Weisflog hoppet 3 meter over det. Hoppet 107 meter i går Bjørn Myrbakken på kvalifiseringen. I hvert fall håper han greier å tangere det. Og verdenscuppoeng får alle de som er blant de 30 beste. Så det hadde vært å ønske at Bjørn Myrbakken nå hopper seg opp på 20-tallet. Ja, er det rundt 103 meter på Myrbakken. I tilfelle det samme som i første omgang. 102 meter foran nå. Og han får 18 av østerrikeren som var gjennomgående høy i hele første omgang. Han får 17,5, 18, 17,5. Og han får 18,5. Og får da 181 poeng totalt. Gigi Parma følger da. Han hadde også 103 meter i første omgang, men et halvt poeng bedre hos stildommerne. Omtrent samme lengde som Bjørn Myrbakken. 103,5, alle andre meter lenger. Da vil han gå foran Bjørn Myrbakken. 18, 17,5, 18, 17,5 og 17,5. 183,7 og i ledelse. Franci Petek fra Slovenia da. Deltar for 6. gang i hoppuka. Trenes av Ludvig Zeitz. Ja, stigning er det her nå på de første. Og det skal det jo også være. 109 meter på Petek. Og det vil han sikkert klatre ganske langt opp med. Og stilkarakterer, ja, de er høye, det er 3-4 ganger 18,5 og 19. 198,6 poeng. Og så franskmannen Chevalier, nummer 32 etter første omgang da. Franskmannen Jean Prost og Desim er på henholdsvis 11. og 12. etter første omgang. Dette var vel et mislykket hopp fra Chevalier. Ja, tror ikke han skal kunne utligne den lengden til Bjørn Myrbakken. 102 meter hadde Bjørn. 96,5 meter bare. Går inn på fjerde plass bak Bjørn altså med 172,5 poeng. Da skal vi ha en frisking, nemlig 16-åringen. 16-åringen Alexander Herr, som hadde 108 meter i første omgang, men som ble trukket veldig på sin avslutning og gikk inn på en 31. plass. Ja. Men relativt sett så er det vel ikke så bra som i første omgang, og han tok det nok ikke Petek.
går 103 meter, en meter lenger enn Myrbakken. Den har poeng til gode, så går godt foran Myrbakken. Går en baneplass med 187,2 poeng, 3 poeng, unnskyld. Denne gangen hadde han fin avslutning, men falt ned for langt opp i bakken. Og så kommer Tufton, 30. mann etter første omgang. Da er det omtrent lengden til Bjørn Myrbakken på Tuff. Debutant fra Selsbakke Trøndelag. Ja, 103,5 meter, halvannen meter lenger enn Myrbakken. Og stilen, ja, den er på 18, 17,5, 18, 18 og 17,5. Går inn på delt annen plass med 187,3 poeng. Jaroslav Sakala fra Tjekkia. Bare nummer 28 etter første omgang. Finner ikke tilbake til 93-formen og er tydeligvis veldig misfornøyd her. Har ikke verdenscuppoeng før denne konkurransen. 105 meter for Sakalam. Og stilen, den er fra 17,5 til 18,5. Går inn på annenplass med 191,2. Vi nærmer oss Lasse Ottesen. Men først Reuteler fra Schweiz. Deretter Didier Molar og så Lasse Ottesen. Petek altså leder, klart lengst med 109 meter, 198,6 poeng. Bedre og lengre enn nordmennene. meter. Og hastigheten er omtrent som i første omgang, ligger rundt 92 kilometer i timen på oppe. Går inn på annen plass med 194,4 poeng. Didier Molar fra Frankrike er neste hopper. Heller ikke han har tatt verdenscuppoeng før dagens konkurranse. Ditt utslag har han før fallgrensen der, men greier seg. Og lengden, 103,5 meter, like langt som Tuff. Går inn på fjerdeplass med 187,4 poeng. Og så vår antatt beste, Lasse Ottesen, ligger på femteplass i verdenscupen etter 37. plass i Planica. Men 26. plass etter første omgang her. Viss pipekonsert fortsatt. Ja da. Ja, det er... La oss håpe det er rundt lengden til Petek. Han vil vel ta ledelsen her, Lasse, men hvor lenge vil det vare? 108 meter, 1 meter bak Petek. Da skal det vel holde. Han får 19, 17,5, 18,5, 17,5. Og den femte dommeren gir 18. Og annen plass med 197,6 poeng. Nøyaktig poeng i bak Petek. Nærmer oss Espen Bredesen, som var nummer 16 etter første omgang. Okabe, som dere ser, nummer 19 etter første omgang. Nøyaktig 2 poeng foran Lasse Ottesen. Og 1 meter er altså 1,8 poeng. Ja, glimrende hopp av Okabe. Og han vil, tror jeg, være blant de 10 beste. Et av de beste hoppene i hele konkurransen av japaneren. 118,5 meter. Det er det lengste hoppet. Og han får 18,5, 19, 19, 18,5 og 19,5. 221 poeng. 221 poeng. Det kan bety at han kan være blant de, ja, skal vi si 5, 6, 7, 8 beste.
hopper seg altså kraftig opp fra sin 19. plass, japaneren Okabe. Han var nummer 5 her i fjor, Okabe. Og japanere kan jo ikke fortsette å hoppe så dårlig. Blåser litt mer her nede nå, ser du sånn. Kunne ha fått et løft, Okabe. Han er en god hopper, vet vi. Men 118,5 meter hadde vi kanskje ikke ventet. Et middelmodig hopp av synd, og som dere forstod, det var ingen i juryen som var inne på at man skulle gå ned på noe fart der. Man bare kjørte videre, selv om det var 3,5 meter over det kritiske punkt. 6 meter bak bakrekorden. 100 meter akkurat på synd, og 9. plass med 188,1 poeng. Det er 17 hopper igjen, og det betyr at Ottesen i hvert fall er blant de 20 beste. Skal vi få et langt hopp også av Tjekkom? Hun var blant favorittene, kanskje skuffet en del i første omgang. Og som bestandig gjør det godt her i denne bakken. Og som hopper nest best i denne finalomgangen. meter nøyaktig til K. 3,5 meter bak Okabe. 217,6 poeng og annen plass. Og stilkarakterene, det kommer ikke her, nei, så de må vi ta. 18,5, 19, 18,5, 19 og 18,5. Og da er vi veldig spente. For nå kommer Espen Bredesen. Har i konkurransen i år hatt en tendens til å få til et veldig godt hopp, og et som ikke er så bra, som skyldes skaden og lite opptrening. Rører litt på nakken, ser vi. 108,5 meter i første. Kritisk er ned til løpet ut på hoppet. Ja da, det er så bra, tror jeg, at han skal avansere. Er det over 110 meter? Er det over 110 meter på Espen? 110,5. Da skal det vel være tredjeplass. 212,2 poeng og tredjeplass. 19, 19, 18,5, 18,5 og 18,5. Og veldig viktig, som vi har vært inne på, greier han å komme seg opp blant de 15 beste i verdenscupen sammenlagt, så er han kvalifisert i nyttårshopprennet i Garmisch. Nydelig avslutning av olympiamesteren. Det er 15 hopper igjen da. Martin Høllvart har 4 tideler til gode på Espen og greier ikke det. Der skal det trekkes mye for Sveve, og lengden er heller ikke så bra. 106 meter. Og da går han inn på fjerdeplass med 203,5 poeng. Nå har jeg sluttet med å irritere meg over dommere, men 19 for det hoppet av Høllvart, det er vel i det drøyeste laget av landsmannen Vogelbauer. Onaki. Nummer 2 i verdenscupen, nummer 14, etter første hopp her i åpningsrennet i den tyske-østerrikske hoppuke, hvis noen skal være i tvil om det. Onaki tilbake, uten Telemark-nedslag, men vel en bedre lengde enn vår mann Espen Bredesen. Onaki har 9 tideler til gode på Espen. 112,5 meter, 2 meter lenger. Og går inn på tredjeplass med 216,7 poeng. Det er foran Bredesen, men etter Okabe og Tjekkom. 18,5 to ganger, 19 to ganger og 1,18,5 for dette svevet. Gjennomført svev er altså noe usikker, som vi
vi ser, jeg vet ikke om dommerne så det, og gjør noe med det. Martin Trons på en 13. plass etter første omgang. Nei, det er ikke så bra av sveitseren som i hans første hopp. Han hadde 110 meter. Vi har Bredesen på fjerde, vi har Ottesen på sjuende. Og vi har Tuff på del 15. Og han går inn bak, det må han gjøre, bak Bredesen med 106,5 meter. Ja, på sjetteplass med 202,2. Og styrkarakterene på 17 opp til 18 for dette svevet. Så skal vi ha to franskmenn da, Dysym og Jean Prost. Leder gjør altså Kabe da, foran Tjekkon, Funaki og Bredesen. Han blir stående mer nå, han har et utslag, han har 1,5 poeng til gode på Espen. Espen med 110,5, franskmann med 108,5. Og da skal han være bak med det svev og de stillkarakterene som er rundt 17. Ja da, på femteplass 205,1. 212,2 av Espen. Sandfrost venter vi på. Det skal bli en meget interessant avslutning her, selv om vi ikke har med nordmenn. Nei, følger ikke opp den fine hoppingen fra første omgang, franskmannen. Får nå 105,5 meter bare. Vi kan allerede nå fastslå at den norske innsatsen i hvert fall er bedre enn for to år siden, da Myrbakken ble nummer 15. Sjuende plass med 202,6. Hvor vi får Bredesen, det vet vi ikke altså, men du har Bredesen nå på en fjerde plass. Og som jeg har sagt, Ottesen på en tiende nå. Og det er 10 hopper igjen. Hva kan Hans-Jørge Jekkele gjøre her? Ja, det er altså Japan, Italia, Japan, Norge, Frankrike i teten her, så nå må tyskerne komme hvis de skal hevde æren sin her på hjemmebane. Ja, de har jo fire igjen da, så det tror jeg de gjør. En ting er i hvert fall helt klart, at det blir et stort og langt avansement fra den 44. plassen han hadde her i fjor, Jekkele. På 108,5 meter. Det blir jevnt med Bredesen. Han har fire poeng til gode, så det skal vel muligens da holde. Han kan tåle ett poeng dårligere hos stilkarakteren og allikevel. Nei, går inn bak på 211,5. Ja. Vi får ta imot alle de oppmuntringene vi får her. Da er vi over, det må vi ha lov til å si, i den store favorittgruppe. For nummer 9 etter første omgang venter på toppen Janne Ahonen, 17-åringen fra Lahti. Som dere ser, 4 poeng har han til gode fra første omgang på Espen Bredesen. Men meterverdien er altså 1,8 da. Han tåler ikke noe særlig under 108 meter. Men dette blir over 110. Det er vel rundt 113 meter på finnen. 116 foran. Så mye feil kan vi ta pinnen. Og dermed er det ledelse på 222,1 poeng. 1,1 poeng foran Okabe. Stilkarakterene er på 17 og 17,5 på banen. Det
nedslaget kan man altså trekke helt opp til 4 poeng hos hver av dommerne hvis det ikke er skikkelig telemark. Og, og her har blitt straffet enormt, Finnen. Aon leder foran Okabe, Tjekkon, Funaki og på femte Espen Bredesen. Beste tysker Jekle på sjette plass. Og det er 8 hopper igjen. Og Rainer Schwarzenberger fra Østerrike har hoppet godt under hele perioden her. Vi ser Goldberger, verdenscuplederen til venstre, er neste hopper. Og det er de to siste østerrikerne i konkurransen. Og en veldig godt hopp! Veldig godt hopp av 17-åringen fra St. Veit. Som trenes av Andy Felder, og som har gjennomført en kjempefin konkurranse. 118 meter nest lengst, og ledelse med 227,9. Han får ikke nok helt ned i sytten av en av dommerne for avslutningen, men får lengdepoengene og får den finfine poengsummen. Schwarzenberger, ikke Schwarzenbeck. Det var fotballspiller i Bayern München. Dette er Schwarzenberger. Og det er jo ikke mye å trekke før han går inn for telemarkslanding. Og det er her han blir straffet av de 5 i tårnet. Andreas Goldberger er neste mann. Vant og ble nummer 2 i Planica. Leder verdenscupen før dagens konkurranse. Aldri vunnet her i Oberstdorf. Ja, det er jo bra, men han vil ikke vinne i dag, eller tror jeg? Nei, det vil han ikke, og vil han tukte landsmannen på lengden. Jeg tror ikke han gjør det heller, men han vil jo ta han på stilen. 113,5 meter. Og annen plass med 226,7 poeng. Og pipekonserten tror jeg er mot den østerriske dommer, som igjen viser 20-tallet. Denne gang for landsmannen Goldberger i første omgang fikk Weisslog, og så 20 av dommer A, som er Alois Kogelbauer. Da er det dobbelt østerisk i teten her da. Foran Aon Finland, Okabe Japan, Tjekkon Italia, Funaki Japan og Espen Bredesen opp på 7. plass. Og det er igjen 3 tyskere, det er igjen 3 finner. Og Dieter Thoma sto over prøveomgangen i dag. Har vunnet 2 ganger her tidligere. Lasse Ottesen ligger på 14. Og det er så jevnt at det fort kan bli dobbelt tysk i dag. Det spørs om det holder med dette hoppet for Thoma. Han hadde 1 tider til gode på Goldberger. 109,5 meter. Faller langt tilbake da. Eller faller tilbake. Thoma var jo med på den siste dobbeltseier her i 90 da Thoma vant foran Høymann. 217,6 poeng. Det er delt femteplass med Tjekkon fra Italia. Jeg nevnte den tyske dobbeltseier altså. Den siste dobbeltseier i 90, Thoma og Høymann. Da har vi Toni Nieminen fra Finland på toppen av bakken. Litt eldre, det blir jo de fleste. Og er tilbake i verdenstoppen. Vant her i det store året 92. Nei, nei da! Og så mister han, og det er det første hoppet han har gjort dårlig her. Virkelig synd på Nieminen som har gjort de framskrittene igjen denne sesongen og hatt dette flotte comebacket. 93,5 meter bare. Det var synd, det virket som bevegelsene var noe tidlig der på hoppet. Og 27. plass bare med 182,2 poeng. Og Finland må nå sette sin lit til Ari-Pekka Nikola og Jani Soininen. Spørsmålet er om Nieminen får verdenscuppoeng i det hele tatt. Ja, det er spørsmålet ikke blir nummer 31. Du har rett der, Jon, og er på plassen bak verdenscuppoeng. Så Nikola, som i likhet med Nieminen har kommet sterkt tilbake denne sesongen.
Nikola hadde store, store vanskeligheter med omleggingen til Vettel. Gikk han altså bare 1,2 poeng foran Bjørn Myrbakken, som er dårligst av året. Niemin. Et gjennomført bra hopp igjen av Nikola, men han vil ikke være helt der oppe. Det er vel ikke i nærheten av K, så vidt jeg kan bedømme. 110 meter. Han er tilbake, Espen Bredesen. Går da inn på tredjeplass med 222,1. Det er det samme som A-hånden, altså delt tredjeplass med landsmann. Han får 3 ganger 18,5 og 2 ganger 19 for dette slevet. Og jubelen gjelder nå Gert Sigmund, som ligger på tredjeplass etter første omgang. Som har en verdenscupseier tidligere. Var bare nummer 22 her i fjor. Bredesen nå på 9. plass, Ottesen på 16. Tutt på 24. og Myrbakken på 29. Dobbelt østerisk, Schwarzenberger og Goldberger. Og 108 meter. Og 6. plass med 218,1 poeng. Ja, først om det ikke blir forandringer i testen der hvor vi har den unge østerrikeren. For nå kommer Jani Soininen, som har 6,4 poeng til gode. Men med 1,80 i meterverdi så må han over K-punkt. Nei, det greier han ikke. Det blir 2 østerrikere på pallen her i denne bakken hvor østerrikerne har hatt vondt for å gjøre det godt i toppen, for å si det på den måten. Det er 103 meter og 210,8 og bak Espen på finnen. Ja, jeg bare nevner at Neuper er den siste seierherre for Østerrike i denne bakken, og det var i 81, altså for 14 år siden. Skal det bli Jens Weissflogs 10., eller skal det bli Østerrikes første seier for denne ung gutten? Massevis av rutine hos denne mannen. Og har altså enormt med poeng til gode. Han har 14 poeng, 13,9 poeng til gode for å være helt nøyaktig. Og alt tyder nå på at Jens Weissflog vinner for 10. gang. Og for 3. gang her i Oberstdorf. Enorm jubel for Weissflog. Ja, det skal bli vanskelig for Weissflog. Opplever vi det at den unge østerrikeren som knapt noen hadde hørt om vil vinne? Dette er spennende for ganske mange. Ja, for lengden 106,5 meter. Og det kan ikke holde, og det betyr at Østerrike kanskje har vunnet dobbelt her. Tredjeplass, 225,1. Østerrike har vunnet dobbelt, og en sensasjonell seier er det i dette første rennet for unggutten Rainer Schwarzenberger, som er i juniorteamet til Østerrike, trenes av Felder og vinner foran landsmannen Goldberger. Den første dobbeltseier her i denne bakke siden 90, da tyskerne vant. Nummer 3 altså Weissflog, nummer 4 på fjerdeplass da Ahom og Nikola, begge fra Finland, på 6. Okabe, på 7. Sigmund, på 8. Tjekkon og Toma, så på 10. Fonaki og på 11. Espen Bredesen. Og 11. plass, det gir jo 24 verdenscup-poeng. Det betyr at han er inne blant de 15 beste. Ja, det betyr, hvis vi legger sammen, Jon, at han har 56 verdenscup-poeng. Og her har vi da denne lista med Schwarzenberger på topp. Foran Goldberger. Det er den 30. seier for Østerrike i hoppukesammenheng. Og det ble jo, vi må ha lov til å bruke ordet sensasjon der, da Weissflog datt ned fra 118 til 106,5 meter i denne andre omgangen, som mange hadde vanskeligheter i.
Schweizenberger hoppet opp fra 8. til seier. Goldberger fra 7. til 2. plass. Jeg skal ikke antyde noe om forholdene, men det er jo noe som teller med. Det er noe som teller med når det er utendørs idrett. Vi så at, Ottesen var på 19. plass. Duff hadde vi med i vrimmelen her på... Delt 27. Myrbakken på 32. ser vi. Tre nordmenn på verdenskøp poeng. Espen gjorde mer enn vi kunne forvente ut fra det som har prestert på trening. Skuffende av Lasse Ottesen, vår antatt beste. Og jeg vet ikke om vi skal gi godkjent til de andre på laget. Han får altså spørsmål om det er bare Goldberger som er Østerrike. Det har jo Schwarzenberger i dag motbevist. Goldberger som altså var nummer 2 her for 2 år siden, nummer 3 i fjor og nummer 2 også i år. Og eleven til Andy Felder, som er fra et lite sted i nærheten av Bischofshofen, har helt sensasjonelt vunnet her. Det må vi ha si. Han har vært god under trening, men dette kunne jo ikke selv Østerrike og Felder vente. 11. og 19. plass altså på de to beste nordmenn. Relativt bra utgangspunkt for Espen, som tydeligvis blir bedre og bedre fra denne skaden sin. Men det er jo langt fram da til de aller beste. Men spennende skal det bli, og det er jo en ny utdeling av kort, for å si det på den måten, i Garmisch-Partenkirchen om 2 dager.